Vi skal se på et eksempel til når det gjelder drøfting av eksponensialfunksjoner. Og den funksjonen vi skal ta for oss, det er f av x lik e opphøyd i 2x minus 5 e i x og pluss 4. Og her kan det jo være mye å studere. Vi kan prøve å sette opp en definisjonsmengde først. Altså hvilke x er det som er mulig å bruke her? Og da er det ikke noe spesielle problemer. Det er ikke null under en brøkstrek. Det er ikke negativt under kvadratrot. Det er ikke logaritmen til noen negative tall. Alle x-er går an. Så vi kan skrive at definisjonsmengden er alle reelle tall. Og jeg tenkte som første punkt her, så kunne vi ta hvor er det denne funksjonen er over x-aksen. Så jeg skriver over x-aksen. Kan vi prøve å finne ut av det? Da lønner det seg først å finne nullpunktene her, så vi setter e opphøyd i 2x minus 5 ganger e opphøyd i x pluss 4 lik 0. Og det her, det er det vi kaller en skjult annengradsligning, hvor vi da setter at z er lik e i x. Så vi får z i annen minus 5 ganger z og pluss 4 lik 0. Og hvis vi bruker ABC-formelen eller en kalkulator på denne, så vil vi da få at den z-en, den er lik 1, og den andre z-en, det blir lik 4. Og det betyr altså at e opphøyd i x er lik 1, eller e opphøyd i x er lik 4. Og her skjønner vi at x-en er lik 1, nei, er lik 0. I 0 er lik 1. Og tar vi ln på begge sider her, så får vi at x-en er lik ln til 4. Og det betyr at vi kan faktorisere denne funksjonen her sånn, ved å sette at vi har e opphøyd i x minus 1 ganger e opphøyd i x minus 4. Den, ja, f av x er lik den her. Og hvis vi nå setter opp denne på en fortegnslinje, så får vi at disse nullpunktene, det skjer altså på x lik 0. Og det skjer på ln til 4, og ln til 4, det ligger her oppe. Og da ser vi at når x-en blir stor, så vil opplagt begge de faktorene her være positive. Så her får vi da at vi er over x-aksen. Og det samme, når x-en er veldig negativ, så vil begge de to faktorene bli negative, og negativt ganger negativt blir positivt. Og så vil vi da få negativt i midten her. Så vi har altså at f av x er større enn 0, altså grafen ligger over x-aksen, for x med i fra minus uendelig og oppover til 0, og union da fra ln til 4 og oppover til uendelig. Så
i de områdene her, så vil da grafen ligge over x-aksen. Og ln til 4, det er 1,39 hvis vi ville bruke tilnærmingsverdi. Jeg bare skriver opp at ln til 4 er lik 1,39 hvis vi foretrekker å bruke tilnærmingsverdi her. Så det var hvor denne grafen ligger over x-aksen. Og den ligger altså da under x-aksen i området fra 0 og bortover til ln til 4. Og så som vanlig så tar vi topp- og bunnpunkter. Og da må vi derivere denne funksjonen. Og f-derivert av x, det skulle da bli e opphøyd i 2x. Og så ganger vi med den deriverte av indre funksjon, så vi får 2 foran der. Og så får vi 5 ganger den deriverte av e i x. Og deriverte av e i x, det blir e i x. Og derivert av 4, det er 0. Så dette er den deriverte. Vi kan kanskje faktorisere den litt. Vi legger merke til at e i 2x, det er det samme som e i x ganger e opphøyd i x. I ungdomsskolen så lærte dere at da bare legger vi sammen eksponentene her, så vi får e i 2x. Og så får vi da minus 5 ganger e i x. Legg merke til at nå har vi ikke faktorisert den funksjonen, det uttrykket her. Da må vi liksom sette noe utenfor en parentes, og det vi kan sette utenfor parentes her, det er e i x. Da får vi en 2 ganger e i x minus 5. Og det er da en faktorisert derivert her. Og da vet vi at vi setter opp dette på tallinje, men først så bør vi kanskje finne nullpunktet til den parentesen her. E i x, det har ikke noe nullpunkt. Den ligger alltid over x-aksen. Den er alltid positiv. Men hvis vi nå setter den andre faktoren lik 0, så får vi 2 ganger e i x minus 5 er lik 0. Og da ser vi at e i x er lik, så flytter jeg femmeren over og bytter fortegn, og så deler vi på 2. 5 todeler. Så tar vi ln på begge sider og får at x-en til slutt er lik ln til 5 todeler. Slik. Og hvis vi da, ja, jeg kan skrive opp at det er omtrent lik 0,92. Og så setter vi opp da den deriverte på en fortegnslinje. F derivert av x. Og den hadde ikke noe nullpunkt. Den her hadde nullpunkt på ln til 5 halve. Eller 0,92. Og vi skjønner at hvis e i x blir, altså hvis x-en blir veldig stor her, så vil opplagt denne faktoren bli positiv, og denne er alltid positiv, så vi får pluss på den måten, og så får vi negativt der. Og det betyr at vi da har synk og stig på den måten der. Og da får vi altså bunnpunkt her for 0,92, eller ln til 5 halve. Så vi kan skrive opp at ln til 5 halve, komma, og så må vi regne ut funksjonsverdien i 0,92, eller ln til 5 halve. Og hvis vi setter inn istedenfor x her i funksjonsuttrykket, setter inn 0,92, eller ln til 5 halve, så får vi minus 2,25. Minus 2,25. Hvis man gjør dette veldig pent med eksakte verdier, setter inn ln til 5 halve istedenfor x-en her oppe, så får vi noe sånt noe som minus Ja, vi vil få minus 9 fjerdedeler.
Eksakt, hvis vi hadde satt inn ln til 5 halv istedenfor x-en i det opprinnelige uttrykket. Men dette er altså da et bunnpunkt. Slik. Og vi har ikke noe andre bunnpunkter og ingen toppunkter. Og vi har da kartlagt hvor er det funksjonen avtar, og hvor er det funksjonen vokser. Så da skulle vi ha klart den. Så kan vi da kanskje dobbeltderivere etter hvert. Så på C så kan vi da sette vendepunkter. Og da må vi dobbeltderivere. Og da er spørsmålet, lønner det seg å derivere den som er den deriverte som er faktorisert, eller lønner det seg å bruke denne første versjonen av derivert? Og det er nok denne som lønner seg å bruke. Så hvis vi deriverer den, så får vi først 2 ganger e opphøyd til 2x, og deriverer vi kjernen, så får vi 2 her. Og så får vi da minus 5 e i x, slik. Og det betyr at vi får 4 e i 2x minus 5 e i x. Og nå faktoriserer vi akkurat som vi gjorde i sted. Så da får vi e i x utenfor en parentes, og så får vi en 4 e i x minus 5. Og hvis vi ganger ut nå, så får vi akkurat det som er her. Så her har vi en dobbeltderivert faktorisert. Og da må vi finne ut når er denne andre faktoren lik null. Den første er jo aldri lik null. Den er alltid positiv. Så vi bare setter opp 4 e i x minus 5 er lik null. Da får vi at e i x er lik, så flytter vi over 5-en og deler på 4. Og vi får at hvis vi tar ln på begge sider nå, x-en er lik ln til 5 fjerdedeler. Og hvis vi tar ln til 5 fjerdedeler og slår på kalkulator, så får vi 0,22. Slik. Og hvis vi nå tar fortegnslinje til dobbeltderivert her, så vil vi altså få på ln til 5 fjerdedeler, så får vi et nullpunkt. Og da er det opplagt at når x-en vokser veldig stort, så får vi at dette blir positivt, og den faktoren er positiv, så vi får positiv bortover sånn, og så får vi da negativ der. Og det betyr at vi har hul åpning nedover, hul åpning oppover, og vi har altså at vi får et vendepunkt på ln til 5 fjerdedeler. Og hvis vi nå setter inn tilnærmingsverdien 0,22 der i stedet for x-en i det opprinnelige uttrykket, så finner vi funksjonsverdien til vendepunktet. Og funksjonsverdien til vendepunktet, det kommer da til å bli minus 0,688. Slik. Og vi kunne også her satt inn ln til 5 fjerdedeler i stedet for x-en i den opprinnelige og fått et eksakt uttrykk, og det her blir minus 11 sekstendeler hvis vi gjør det så vakkert. Men dette er altså da et vendepunkt. Det er vendepunkt. Og da har vi kartlagt krumningsforholdene, og vi kunne også funnet en vendetangent hvis vi var interessert i det. Hvis vi er interessert i å finne vendetangenten, så måtte vi bruke ettpunktsformelen y minus y1 er lik stigningstallet a eller k ganger x minus x1. Og her er y1, det er da minus 0,688, og k, det vil da være stigningstallet når x-en er lik ln til 5 fjerdedeler. Og og x1, det er altså da ln til 5 fjerdedeler. Og hvis vi gjør hele den regningen, da, så vil vi få at y er lik
minus 25 åttendeler x, og så blir det minus 0,01 cirka. Så det vil da være en vendetangent. Så tenkte jeg at helt til slutt så kunne vi forsøke å finne hva er verdimengden til denne funksjonen, oppgave D. Og da vet vi altså at vi har et bunnpunkt her i ln til 5 halve, altså minus 0,2,25. Og vi kan jo få, ved å øke x-en, så kan vi få denne så stor vi vil. Så funksjonsverdien går mot, kan bli uendelig stor, bare vi velger x stor nok her sånn. Så verdimengden til f, det skulle da være fra og med minus 2,25. Minus 2,25. Og så oppover til så stort vi vil, altså til uendelig. Og helt til slutt så kan vi jo da se om vi kan få inn denne grafen. Ja, her har vi grafen. Den røde, det er grafen til f av x. Og så har jeg tegnet inn vendetangenten i blått. Og vendepunktet, det ligger omtrent her på 0,22 var det, og minus 0,7 cirka. Slik at dette skulle da vise grafen til både funksjon og til vendetangent.